Ja, jeg vet ikke hva dere ikke vet, og jeg vet heller ikke hva dere vet. Så jeg vet bare gå ut ifra at dere er steinestokke dumt. Det beste utgangspunktet, alltid. For alt jeg vet, kan det hende dere tror dette her er en flokk med hester på stall. Men det er det da ikke. Dette er en båsjø, så dette her er tyr. Så nå skal jeg snakke litt om tyra. Tyra, hun gjeng altså drektig i omlag 9 måneder. Det er grunn akkurat det samme som oss mennesker. Altså drektig, det vil si gravid, for å si det slik, et svangerskap. Og det skal jeg se litt nærere på, for en kyr, hun rekker å ha cirka, ja, hver 12-13. Måned, da får hun en ny kalv. Og det gir ikke seg selv, vet du. Så ta kikke på et lite hjelpemiddel og skal bruke den her på veggen. Der henger et prakteksemplar, ser dere, ta en brunstkalender. Jeg har en på hver side av fjøset, så det er lettere å holde kontroll. Og slutt nesten gå nærere for å ta en bedre kikk. Her har vi forskjellige benemnelser, og vi har koder. Kalving, BR, brunst, I, inseminering, BL, blødning og SL, sliming. Og det er viktig å notere seg dette her, slik at man kan sette opp tyngd i budskapen og ha en viss kontroll om fingersyklusen der. Se hva tid det kommer, se hva tid det kommer i brunst, og så kan han inseminere etter det. Så jeg lagt inn ene, spermvital. Det er altså noe jeg skriver etter inseminere om jeg har brukt spermvital på det. Det er en langtidsholdbar sæd som gjør at du slipper å duble. Du trenger altså ikke ha 2 insemineringer på rad. Og da slipper du å ha inseminøren eller dyrlegen 2 dager på rad. Og det er veldig økonomisk praktisk, tror jeg i alle fall. Skal jeg kikke litt på oppsettet her til kalenderen. Her ser jeg stjern fra 13. januar til 3. februar til 24. februar. Og det som skjer her, det er at du er 3 viker herifra til ditt, og 3 nye viker til ditt. Og det er hele poenget med kalenderen. For det er tyr, her cirka 3 viker mulig av brunstene sine, så det er veldig lett å se parallelt hva tid hun kommer. Du her for eksempel, 530 har slim. Det er et bra brunsttegn. Hun viste hun bra brunst med å inseminerte. Men hun har slim enda og kommet. Og da ser du her, 3 viker senere, så hadde hun slim litt senere. Så ser du det følger veldig parallelt. Og hermed hadde hun slim. Så dette er en veldig grei måte å finne ut hva det ligger an på og holde kontroll. Så er det så gjeng børt hit. På 5,99. Hun var ikke så god å bli klok på. Så etter dyrlegen, han sprøtte på en fredag, så gikk det over helgen og begynte å vise brunsttegn på grunn av hun reagerte på hormonsprøyta på måndagen. Og den sunerte som sikkert skulle være måndag og tirsdag. Og etter 6 viker, da kan han sjekke om de er drektig, om de har tatt kalv. Og da gjør han bare slik, 1, 2, og da har du 6 viker. Så fra den 25. av, så kunne han altså finne ut om hun er drektig, om hun har kalv. Og jeg kan bare si med en gang, hun tok kalv, så hun kommer til å ha en flott kalv ut i oktober-november neste år. Så dette er en veldig grei og fin måte å ha kontroll i fjøsen på. Kanskje så farlig å gi disse dyrene en sprøyte. Du skjønner det at brunstsynkronisering, det gjør at bare når det er nødvendig. Og det er ikke store sprøyten du snakker om, eller store dosene. Og det er bare et naturlig hormon, estrumat. Det jeg skal vise nå er bare for å illustrere. Galbrukerne har ikke slike stoff liggende på lur. Det er dyrlegen som har ut når det trengs, og det er dyrlegen som styrer med det. Dette her er bare tomgods. Ser du slik, så er det estrumat blask ut. Han stikner i denne her sprøytespissen, syger opp den bestemte mengden, og seter det her alltid. Og dyrene merker at jeg ikke stort av det. Og det er veldig praktisk hjelpemiddel. Jeg skulle vise dere hvordan spiral ser ut i dyreværet. Det er grunnen litt ironisk.
en spiral i menneskeværet. Skal noe hindre det at du får avkom? Men i dyreværet, i alle fall i kuværet, så er det en hormonspiral som du setter inn for det at, la oss si, børa da. Det er ikke noe særlig til liv der. Det er ikke en egen plass for å skape en kalv, for å si det slik. Og da må han ta og jukse liten grann, så hun der Ingrid brukte å si. Skal se her, den har vært sett inn for nå en liten tid tilbake, og i dag skal han ut. Og da kan han inseminere om noen dager. Nå skal dere få se. Slik ser han da ut. Det likner hodet på en sånn T-spiral, slik som kvinnfolk bruker. Men motsatt effekt. Her er den for å fremge brunst. Så vet dere det. Ja, dere har vel lært mye allereie, men nå kommer vi til insemineringen. Nå til dags greier du å trykke en heil ukse inn i dette ikke-strå her. Helt utrolig, ikke sant? Så inseminøren eller dyreeien bruker å sette det ned etter plastrøret her, klippe tak, så du kan alltid kjenne om det er helt nok. For det er noe frys, dette greiene her, med flytende nitrogen, så det er noe høvelig kaldt. Ta det inn i tjaken sin, men det er inn i munnen, alt for å finne ut om det passer temperatur. Det er deg, det er deg. Skal se. Selve insemineringen, det foregjengen der bak da. Da bruker jeg å ha en handske på ene handene. Og da skal jeg rektalisere. Jeg må inn i rektum for å kjenne at jeg får rett plass med pinjen. Og det er ikke bare bare, jeg bruker kjølsak og videmiddel med. Skal jeg se, så bruker jeg ha og brumpa. Så bruker jeg finne plass. Og så er det trolig viktig å ikke være på svinget, for det er hele løftet i her. Kjøy!